Vars, da skal vi komme til en ny video. Nå, som du kan se utenfor her, så er det Roma. Så vi skal egentlig begynne vloggen av å gå ut og utforske Roma for første gang. Så vi ses. Utrolig pent, det er blå himmel og vi er i Roma. Så langt kan det være en kjempebra vlogg. Det er også ganske litt Colosseum. Jeg skal bevise en ting. Så flott det ser ut her. Åpen, litt som minner meg om Edvard Munchs skole. Den her. Kjempefint. Ok, da er vi på restaurant, et pizzeria, så vi skal skjønne om mat her. Vi ses litt senere. Var det godt? Ok, da er vi på vei ut igjen for andre gang på dag. Vi ses når vi er utenfor. Ok, så jeg må sette det neste klippet i kontekst. Det som skjedde var at det var en fyr som parkerte foran en annen fyr. Så han var blokkert, og så skjedde akkurat dette her. Det var fint å parkere til foran han. Ok, da skal vi dra ut og spise litt pizza. Vi ses der borte. Jeg håper du likte vloggen her. Hvis du gjorde en feit like, abonner så ny, så gleder jeg meg så til neste dagen. Vi ses da. Ha det bra.